Thomas har jo et veldig stort behov for å dra ut og feste når han er hjemme alene. Men jeg tror ikke helt han skjønner hvilke enorme summer han har brukt på å spandere på andre for å skape liv og røre. Jeg tenkte å vise han det nå. Du bruker uhorvelige mengder på festing. Og hovedsakelig så er det ekstremt mye til å spandere på andre. Men spørsmålet er hva du får igjen. Stikk bort i barnen en tur, så står det et brett der. Kan du ta med deg det hit? Hei, hei! Nå blir det gøy! Det var altså shots tilsvarende den verdien du brukte på den gutteturen, Thomas. På å spandere, skape fest i morgen. 7100 kroner. Det er et stort beløp hvor veldig mye av de pengene har gått ved at han har spandert på andre. Men i dag så sitter han igjen med regninga, og nå har det kostet han alt for mye. Men du var jo ute i påsken også. Det var et stort brett til, ja. Ja, nå blir det gøy. Hæ? Dobbelt så moro. 7800 kroner. Det er bare noen av de gangene du har vært på byen fra jula til nå. Men jeg tror ikke du innser helt hvor mye penger dette har kostet deg. Så fest og moro. På ett år, Thomas, så har du brukt 126.000 kroner, Thomas, på ett år. Han har skapt mange fantastiske kvelder for kameratene, men igjen, det er Thomas som sitter med regninga og sliter nå. Og jeg tror ikke du er ute etter å få oppmerksomhet fra gutta. Nei, det er jo ikke. Så hvem er det du ønsker å få oppmerksomhet fra? Ja, si det. Jenten, kanskje. Og tror du de vil ha en full gjeldsslave? Nei, det vil de ikke. De vil kanskje ha en økonomisk fornuftig kar med styring på pengene. Jeg er helt sikker på at denne innsikten her kommer til å hjelpe deg videre. Slik at du skjønner hvordan klarer jeg å nå det målet mitt, som kanskje er å finne en partner i livet. Ja. Jeg har vel gjort det for å imponere damen, ja. Det er selvfølgelig... Man er jo på leting etter partner også, men det blir jo helt feil måte å gjøre det på.